Jeg har tenkt å vise hvordan du kan lage din egen wiki. Er du bare blitt medlem av en wiki og fått medlemsrolle, så har du litt begrensede rettigheter. Hvis du klikker på ditt brukernavn, som er øverst i globalmenyen som dette her heter, så kommer du inn til en oversikt over alle de wikiene du har tilgang til, enten om du er opprettet selv eller er blitt medlem. Her kan du også lage din egen wiki. Du må ha knyttet det mot en eller annen form for industri. Jeg velger 1-13-skolen. Det vil si at jeg får litt bedre rettigheter eller fordeler. Jeg kan ha en privat, sånn at ingen kan se eller redigere hvis ikke de har fått invitasjon. Det kan være en fordel i visse tilfeller. Fortsetter jeg der. Og så må jeg ha et navn på selve wikien, og det blir da nettadressen. Så hvis jeg hadde hatt, hvis det var ledig og hadde hatt muligheten, så kunne jeg skrive irene.wikispaces.com. Men det må være unikt, sånn at ingen andre har brukt det før. Så da skriver jeg norsk wiki 1415 Hiwa, for eksempel. Så må du også fylle ut all den informasjonen her. Nå har jo jeg allerede gjort det, så jeg slipper å gjøre det. Så trenger du ikke å velge noen av disse her to. Det er optional, som det står her. Men du må godkjenne eller bekrefte at denne her skal brukes i undervisningssammenheng. Create. Får du opp feilmeldinger da, så må du nesten bare prøve å rette opp i det, enten med at du har skrevet inn et ugyldig navn, eller noen andre som har tatt i bruk det navnet på wikien. Når du oppretter en ny wiki, så er det sånn at i den nyeste versjonen av Wikispaces, så oppretter du ikke en wiki i den grad, du oppretter et klasserom. Og den kan være litt uoversiktlig hva du faktisk skal gjøre her, så vi skal endre innstillingene der. Så går jeg på settings, og på generelle innstillinger, og her velger jeg wiki. Du ser at du har flere muligheter her enn det vi skal akkurat vise i denne filmen, men velg wiki, så trykker vi lagre nederst på siden. Jeg ser det kanskje ikke i mitt vindu, men bare trykk save helt nederst på siden. Og så går jeg til startsiden. Da vil du ha den samme oppsettet som jeg har vist i tidligere filmer.